1, 2, 3. Jordbærmus! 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 Stemningen sto i taket da Aune Sand fredag arrangerte jordbærmusfest for kjøperne av sin nye bok. Sammen med samboeren Marianne Auli hadde han invitert alle kjøperne til rumpedasskonkurranse, spising av god mat og selvfølgelig mye champagnedrikking. Det har vært en helt fantastisk kveld med så mange nydelige mennesker. Til Se og Hør la heller ikke Aune skjul på at han var svært fornøyd med at så mange kvinner hadde lagt turen til Kongsvinger festning. Se på denne deilige buketten med damer som står rundt her. Det er altså... Jeg blir helt sånn mo i knærne av dette her sånn. Det er så mye deilige bryster og Marianne ble litt grann sjalust av det. Jeg hadde liksom 3-4 damer sånn rundt meg sånn, men det gikk bra. Jeg får Guds stemme. Ansiktet. Brystene. Når hun løper, gråter, elsker og ler. Hele livet har jeg ventet på å møte henne og suge kraften fra skjød hennes og kjenne de myke lårene klemme seg sammen. Som trodde man at man var evigheten. Aunes erotiske bok har fått flere negative kritikker fra avisene, men selv bryr han seg bare om tilbakemeldingene fra fansen. Nei, det har vært overstrømmende. Det har vært det største jeg har opplevd som kunstner i de... 20 årene siden jeg lagde Dis. Den svært fornøyde forfatteren legger heller ikke skjul på at han gjerne arrangerer flere jordbærmusfester i framtiden. Og nå blir det 20 år til neste gang. Så da er jeg 70. Så da vil vi holde oss i form. Ellers så kommer vi opp her i gåstol. Nei, det har vært helt fantastisk. Tusen hjertelig takk. Jeg er til Kongsvinger, festningen, byen, markene rundt, skogene og til Norge. Tusen takk.